Jeg var lav, tjukk og hadde pottesveis. Ikke hadde jeg draget. Ikke var jeg spesielt flink på skolen. Jeg mestret ingen av de tingene man helst bemestrer som barn. Det har aldri vært en tanke at jeg skulle skrive en bok før for ett år siden. Da skrev jeg under papirene som overlot styringen av Nordic Choice Hotels til mine nærmeste medarbeidere for å sitte ved sykesenga til Gunnhild i Amsterdam. Mesteparten av tiden sov hun. Mens alt rundt meg var stille, begynte jeg å tenke. Og etter hvert la jeg merke til noen mønstre, noen teknikker. Teknikker som skapte min første million. Teknikker som skapte min første milliard. Teknikker som gjort meg til den forhandleren jeg er. Den faren jeg er. Den kjæresten jeg er. Alt jeg har skapt er basert på de teknikkene. Hvordan se muligheter? Hvordan spre en idé? Hvordan skape noe større enn seg selv? Jeg skal fortelle deg min hemmelighet.